Yes. Hei alle sammen. Hyggelig å være her. Så mitt navn Kristoffer Hansen. Jeg jobber som sjefkonsulent, som nevnt her, og forretningsutvikler i Atea. Jeg også en Microsoft MVP innenfor M365 Copilot. Vi skal snakke litt om Copilot for Security, som kan bli din nye IT-medarbeider. Men jeg skal også snakke litt etterpå om hvilke muligheter kan faktisk AI gi oss. Jeg har hørt at det er mye skremmende i dag, men det er også noen positive sider med AI. Så skal jeg også snakke litt om hva man burde tenke på når man bruker AI på egne data til slutt. Men la oss starte med Copilot for Security, og hva er det egentlig Copilot for Security er for noe? Mange har sikkert hørt om alle disse forskjellige Copilotene til Microsoft, og de har ganske mange av de. De fleste er da spesialbygd for hver enkelt applikasjon. Og de fleste er ment for sluttbrukere, men Copilot for Security er utviklet spesielt for de som jobber på IT. Når den først ble utviklet, så var den ment for å brukes for de som jobber med SOC-analytikere, de som jobber da på en SOC og skal se på hendelser som skjer. Men så man underveis at dette kan jo også være et verktøy som vi kan utvikle for andre områder. Så den ble også utviklet da for de som jobber i Intune med klienthåndtering, de som jobber i Entra-ID med identitet, og i Purview med compliance, for å nevne noe. Så Copilot for Security, det finnes flere steder, som dere sikkert da forstår. Du har en frittstående opplevelse, som da kanskje mest blir brukt av de som for eksempel har jobbet på en SOC-analytiker, for å gi et eksempel på det. Men så har du da også den innebygde opplevelsen, som da finnes inne i de forskjellige admin-grensenittene. Jeg skal vise litt mer bilder av det etterpå. Og vi ser her noen av de stedene vi vil finne Copilot for Security som et hjelpemiddel. I tillegg så kan du koble på en rekke tredjeparts løsninger som kan hjelpe deg, der du kan sende inn logger for eksempel, sånn at du kan kalle på andre API-er og benytte da Copilot for Security inn mot de andre produktene og benytte da den dataen som ligger i de forskjellige tredjeparts løsningene. Du kan også koble på en del plugins selvfølgelig mot Copilot for Security. Og her ser dere da hvordan den frittstående opplevelsen kan se ut. Så her kan man jo spørre sånne åpne spørsmål. Hva skjedde med denne incident 2259? Forklare meg det. Det kan jo være veldig nyttig for noen som er litt nye på IT-sikkerhet, som ikke jobber så mye med det, eller som bare ikke har vært borte akkurat den incidenten før. I stedet for å da google det, så benytter du seg av Copilot for Security, som da er spesialbygd kun for å svare på sikkerhetsspørsmål. Så i sammenligning da med ChatGPT for eksempel, som også sikkert kunne svart på lignende spørsmål, så ville den kunne svart på litt annen måte, mens Copilot for Security er kun basert på å svare mot akkurat det som har med sikkerhet å gjøre. Og sånn under panseret så ble jo Copilot for Security først bygd på GPT-4, arkitekturen fra OpenAI, men den har nå blitt oppgradert siste uka til GPT-4o, som er det som ChatGPT også kjører på til vanlig. Og her kan man også lage det som kalles playbooks. Så i de playbookene kan du si at når en hendelse skjer, og noen sitter for eksempel da midt på natta og skal sette seg inn i det her, kanskje det er en person som ikke har jobbet så mye med akkurat den type hendelse før, så har han da en rekke playbooks som man kan kjøre i gang. Og de playbookene kan inneholde mange forskjellige prompter. Og da kjører han først en prompt om hva er det denne hendelsen betyr, og så vil han da kjøre neste prompt for å undersøke det videre, og så kan det være en rekke med prompts, så la oss si 10-15 forskjellige prompts i en rekkefølge, som blir kjørt automatisk når man kjører i gang de. Og her er noen eksempler da på hva man eksempelvis kunne ha spurt Copilot for Security om i denne frittstående opplevelsen. Og sånn her kan det jo da se ut når man er inne i den innebygde opplevelsen, så her kjenner du en Defender hvordan det ser ut der, og her ser vi da hvordan det kan se ut i Intune, der du kan spørre om ting du har satt opp i Intune, eller hvordan setter jeg opp denne policyen i Intune. Vil denne policyen ha en konflikt med en annen policy som jeg allerede har i Intune fra før? Her ser vi hvordan det kan se ut i Entra-ID for de som jobber med identitet, og her ser vi da inn i Purview for Insider Risk Management. Og til slutt Defender for Cloud. Så det er noen steder vi vil da kunne se Copilot for Security som den da kan svare på spørsmål som omhandler det produktet. Så tenkte jeg å bytte litt tema og se litt mer sånn generelt på hvilke muligheter er det AI faktisk kan gi oss.
før vi går litt dypere inn I det, hva det vi må tenke på før vi tar all den teknologien I bruk. Og en av de tingene jo personlige AI-assistenter, det nok det mest kjente. Det kan være disse kopilotene, det kan være type chat-GPT-løsninger man setter opp på egen hand, som de aller fleste kjenner til til en eller annen grunn I dag. Så det dette med AI som jobber på bedriftens data, og det ikke noe nytt sånn sett. Mange har jo brukt maskinlæring I mange år allerede, men det å bruke generativ AI som jobber på bedriftens data jo ganske nytt for mange. Og I mange sammenhenger så vil det kanskje være her mye av gullet ligger for mange, å kunne hente ut masse informasjon og bearbeide det på en god måte. Men det å begynne med å jobbe med de enkle AI-assistentene kan gjøre at man ser mulighetene, ser mulighetsbilder rett og slett for hva generativ AI kan gjøre. Og så tror jeg vi kommer til å se I tiden fremover mye fokus på agenter. Dere har sikkert hørt det, den definisjonen blir brukt mye I forskjellige områder. Min definisjon av agenter handler I hovedsak om disse to, oppgavebaserte agenter, som mer fokus på repetitive oppgaver. Så kjedelige ting vi gjør I dag, hver uke, kan etter hvert bli utført av agenter. Det kan for eksempel være sånn at når det kommer inn en sak til service desk, så blir det opprettet en sak av det, den blir assignet til riktig person, og så videre. Eller at når du har gjennomført et Teams-møte som ble transkribert, så blir det automatisk sendt ut et møtereferat til alle som deltok. Men så vil du også ha det som autonome agenter, som mer en agent som jobber på egen hånd, og på lang sikt så vil du kanskje ha agenter som rett og slett som en egen medarbeider, som gjør de jobbene som vi normalt sett gjør I dag. Mens på kort sikt så vil vi nok se at agenter kommer inn og tar visse deler av den, kanskje de enkleste jobbene og hjelper oss der. Sånn som for eksempel servicedesk igjen. Vi ser allerede at en del selskaper har brukt kunstig intelligens til å svare på chatter, svare på e-poster, basert på bedriftens data. Og nå som det også mulig og enkelt å få disse kunstig intelligensrobotene til å svare på telefonsamtaler og faktisk ha en samtale med en ganske naturlig stemme, så gjør det at de også kan faktisk ta imot telefonsamtaler og gjøre at man kanskje kan begynne å bruke det på kveldstid, nattestid og etter hvert også fullt ut på dagtid. Og når man ser på hvem det som faktisk bruker generativ AI I dag, så dette basert på en spørreundersøkelse som ble gjort tidligere år, publisert I mai, så tallet kanskje enda høyere nå, men 3 av 4 personer sier at de allerede bruker generativ AI på jobben I dag. Og 46% sier at de har begynt å bruke det siste halve året. Så dette jo noe som helt nytt for de aller fleste, men det noe som går veldig raskt. Og det har man jo sikkert fått med seg allerede. Det en teknologi som går veldig fort, og de fleste vil bare hive seg på og prøve å forstå hva kan dette gjøre for meg? Hvilke use cases nyttige for meg? Og det vi også ser jo at veldig mange bruker generativ AI som de ikke får levert av bedriften. Så disse tallene som vi ser bak her jo da at 85% av de aller yngste de bruker en eller annen form for generativ AI som ikke levert av bedriften selv. Det kan være ChatGPT, Gemini, Claude og så videre. Men også blant de eldste som spurt, så svarer 73% at de også gjør det. Og totaltallet rundt 78%. Så det betyr at skygge AI, eller bring your own AI, et reelt problem, og noe man burde ha I bakhodet. Og hvilke problemstillinger det vi må tenke på da, når vi skal ta I bruk AI på egne data? Det kanskje viktigste som jeg vil få fram her datakvalitet, og det skal jeg si litt mer om på de neste slidene. Tilgangskontroll, det har jo blitt snakket litt om I tidligere foredrag I dag. Det jo kjempeviktig. Det ikke sånn at det å få Copilot nødvendigvis betyr at jeg som person får mer rettigheter. Copiloten min har akkurat de samme rettighetene som jeg har I dag. Den vil ikke kunne gjøre noe mer enn meg. Men den forsterker kanskje det hvis jeg allerede har for mye rettigheter, som kanskje mange bedrifter har et problem I dag, så kan det kanskje bli et problem. Men det det bare fordi at man allerede har et problem fra før. Og så det dette med bias. Det å tenke litt på hvordan disse AI-ene trent opp. De jo trent opp på oss, på mennesker, og vi har en viss bias fra før. Ser man for eksempel på hvem som toppleder I verden, så det sikkert menn 50+. Ser man på hvem som jobber I helseyrket, så det ofte damer.
og bruker du da AI til å vurdere hvem som skal få en stilling, så kan det fort hende at den tar hensyn til akkurat de tingene. Det betyr ikke at man ikke skal bruke AI, men man må tenke på hvor kan man bruke AI, og hvor må vi være litt obs på hva vi bruker AI til, og i så fall ta noen valg på hvordan vi bruker det i sånne sammenhenger. Og så det også lovgivning man må tenke litt på, og et par av de som jeg i hvert fall vil trekke fram her, det mye annet også, men det jo AI Act fra EU som veldig relevant, og så det personvernforordningen som også viktig å ha et forhold til når man tar i bruk AI på egne data. Og datakvalitet, hvorfor det viktig, og hva kan dårlig datakvalitet føre til? Disse tingene her, jo noe som dårlig datakvalitet kan fort føre til. Feilaktige beslutninger, juridiske utfordringer, omdømmetap og alt det her til sammen kan jo fort da føre til at man taper inntekter, og det jo selvfølgelig dårlig for de aller fleste bedrifter. Men hva det som dårlig datakvalitet? Det kan for eksempel være utdatert data, at du har rett og slett mye gammel informasjon, litt som noen kanskje kjenner til på loftet sitt eller i garasjen, at man bare slenger det inn, og så blir det aldri borte. Sånn det ofte også i datasenterne til mange, eller i skya. Man bare lagrer ting, lar det ligge der, og så tenker man at om 10 eller 15 år så får jeg sikkert bruk for det igjen. Mest sannsynlig ikke. Men det et problem, og spesielt når du tar i bruk AI på egne data, for at hvis den AI-en skal benytte seg av den gamle dataen, og gi svar på det, så kan jo det gi feil resultater. Så det å ha en plan for hvordan man kvitter seg, arkiverer og etter hvert sletter gammel data, en fordel. Og så det selvfølgelig feilaktige data, det sier seg kanskje selv, og irrelevante data vil det også skape et problem for AI. Så det også dette med klassifisering av data, og de som har satt i gang med et Copilot-løp for eksempel, har mest sannsynlig hatt et fokus på det å skulle klassifisere dataene sine. Det kan være at du setter noe som intern data, eller konfidensiell data, eller public data, og så videre. Og det som det hjelper med i dag jo at vi kan sette regler på det, og vi som brukere vil bli mer observante på at her det noe som konfidensielt. Men hvis man tenker litt frem i tid også, så vil dette også hjelpe AI-en som vi bruker på egen data, til å gjøre en forståelse av når den skal jobbe på egen hånd, når du får autonome agenter som jobber med dine data. Så vil den forstå at her det konfidensielle data, her det public data, det kan jeg da dele fritt ut. Så det viktig å komme i gang med den jobben allerede nå. Og så har sikkert mange hørt begrepet dark data, eller mørke data. Og jeg har forsøkt å illustrere det med rett og slett the tip of the iceberg. Det som vi ser over havoverflaten på en måte den dataen vi har kontroll over og kjenner til, mens dataen som da under havoverflaten her, data vi da ikke har kontroll over. Og jeg tror det sånn i veldig mange bedrifter at det den dataen vi ikke har kontroll over som består, mesteparten av dataen vår. Og da må man sørge for at man har noen systemer som kan fange opp den dataen og finne ut av hva vi skal gjøre med den dataen. Klassifisere den, arkivere den, slette den, et eller annet. Og så synes jeg det gøy å leke meg med generativ AI, da. Så jeg har jo selvfølgelig prøvd å forsøke å lage et eksempel ut av hva skjer med dette med garbage in. Mange har kanskje hørt garbage in og garbage out. Så gir du AI-en søppel, så produserer den mer søppel. Og hva det som kan skje da, hvis vi ikke har helt kontroll på ting? Dette et eksempel fra tidligere år, der det ble skrevet en sak på NRK om en virksomhet i Norge, som da hadde rundt 16 000 personopplysninger registrert i 9 forskjellige dokumenter. De 9 dokumentene de hadde ligget åpen på Teams i flere år. Ingen hadde oppdaget det, eller i hvert fall gjort noe med det. Hvorfor det skjedde, vet jeg ikke. Det kan hende at noen bare skulle mellomlagre noe sted. Men de i hvert fall ligge der med masse personopplysninger, og at de lå i utgangspunktet ikke så åpent, så det kan hende at det ble tentet fra et fagsystem. Nå for et par uker siden, eller i september, så fikk de da en bot på 150 000 kroner for brudd på GDPR-regelverket. Her var det ikke noe AI inne i bildet, men dette viser bare hvorfor det viktig å ha kontroll over dataen sin, og hvor vanskelig det kan være å finne de 9 dokumentene. Mest sannsynlig så det ingen som nesten tenkt over at vi har 9 dokumenter med så mye personopplysninger liggende åpent.
Men det finnes systemer som lett kunne oppdaget det hvis man hadde satt opp deteksjonsregler for det. Og det tenkte jeg prate litt mer om nå. Inne i Microsoft-porteføljen så har du noe som kalles for Purview. Det er på en måte et compliance-verktøy innenfor Microsoft. Og de tingene som er uthevet her i fetskrift, det er det som er mest relevant når man snakker om AI eller Copilot. Og jeg tenkte å gå inn på en av de tingene som jeg oftest kommer inn i en diskusjon om når det kommer til Copilot, det er information protection. De aller fleste ønsker å komme i gang med det når man også skal i gang med AI på egen måte, fordi at man da endelig kan begynne å klassifisere ting. Dette er ikke noen ny teknologi, det har vært der i 6-7 år allerede. Men vi vet at norske bedrifter spesielt, eller nordiske kanskje, har nedprioritert det, tenkt at det er ikke så viktig, det ønsker ikke vi å bruke tid på. Men nå plutselig, når det er mye snakk om AI, så er det plutselig blitt et veldig stort fokus på det. Og informasjonsbeskyttelse deler vi gjerne opp i fire forskjellige ting, sånn som her da. Og det første punktet som vi ofte snakker mye om er det med know your data. Og for de av dere som jobber på en IT-avdeling, så er det kanskje et punkt som ikke er så relevant for dere. Dere må gjerne være med i prosessen, men dette er mer en organisatorisk endring, som ofte havner hos personvernombud, dataeiere og så videre, som rett og slett må finne ut av hva slags type data er det vi lagrer i organisasjonen vår. Og kartlegge all den dataen. Og man har sikkert noen sånne gamle skriv på dette er det vi skal lagre det i dette fagsystemet og så videre, men ofte er dette utstrert hos mange, og sånn vi ofte jobber med det ute hos kunder, er at vi rett og slett intervjuer folk. Vi intervjuer forskjellige dataeiere, personvernombud og så videre, og spør hva slags type data lagrer dere. Det kan være selvfølgelig personnummer, fakturanummer, adresser og så videre. Og så kan man da lage regler i Purview, som kalles for Sensitive Information Types, som fanger opp alle disse dokumentene inne i deres Microsoft 365-miljø. Så når man da gjenkjenner et personnummer, basert på noe som kalles en regular expression, så kan man da detektere de, og så kan man lage da regler for hva som skal skje når de detekteres. Og så når man har begynt på, eller har gjort ferdig den kartleggingen, så kan man jo begynne å tenke på dette med labeling. Da kan man jo sette opp disse labelene, og som ofte setter man opp 4-5 hovedlabeler, alt fra public informasjon til konfidensiell og strengt konfidensiell informasjon. Og så kan man også sette regler på de. Man kan for eksempel si at de skal, hvis du setter strengt konfidensiell, så skal dokumentet krypteres. Men som ofte så gjelder egentlig de labelene bare at de gir informasjon til systemet om hva slags type dokumentet er. Det er egentlig bare en sånn tekstinformasjon om at dette er et internt dokument, dette er et offentlig dokument. Og så skjer det ikke noe mer enn det. Før vi kommer til nivå 3, der vi begynner å se på for eksempel data loss prevention, altså DLP. Der kan vi rett og slett sette regler som håndhever at den beskyttelsen vi ønsker at skal skje, skjer. Det blir litt som når du skriver retningslinjer for hva de ansatte skal gjøre i jobben sin, så vet du ikke om de følger det. Men med DLP så kan du da sørge for at de faktisk følger det, om de vil eller ikke. Og et eksempel, eller to eksempler på det, kan jo være at hvis du setter på et SharePoint-område, at den skal ha en sensitivity på konfidensiell, så kan du si at det er regler for at da kan man ikke ta ut dokumenter fra det området til andre områder. Eller hvis du setter et konfidensiell etikett på et PDF-dokument, og du forsøker å sende det på mail til en utenfor organisasjonen, så kan du ha en regel som sier at mailen går igjennom, men når da den eksterne prøver å åpne dokumentet, så får de ikke åpne det, fordi at det finnes en regel som stopper de fra å åpne. Så når man har kommet godt i gang med det her, så må man også tenke på hvordan skal vi liksom ha den livssyklusen for dataen vår. Og da er det jo gjerne dette med retention. Hva skal skje når dataen blir en måned gammel, 5 år gammel eller 10 år gammel? Mange må jo forholde seg til regnskapsloven, og kan si at alle disse dokumentene, de kan ikke slettes før det har gått 10 år. Eller når du mottar beskjed på mail om at en medarbeider er syk den dagen, så kan du si at denne mailen oppbevares i 30 dager, og så slettes den, for da trenger ikke jeg oppbevare den lenger. Og sånne regler kan du lage mye av, og for eksempel arkivere gammel data, 3 år gammel data, arkiveres til et SharePoint-område som ikke kan aksesseres av AI, og så slipper du at AI ser igjennom deres gamle data. Og så
Når jeg lagde den presentasjonen her, så handlet det om, er AI på egne data en gullgruve eller fallgruve? Og nå viste jeg jo en liten video der, det var, der vi lagde søppel. Så da er jo spørsmålet, hva skjer hvis vi legger gull inn i denne AI-en? Og da produserer den jo selvfølgelig også gull. Så med det så kan jeg jo ta en kort oppsummering. Anbefaling er å gjøre alltid en risikovurdering når man skal ha et nytt system. Det gjelder også innenfor AI. Sørg for å ha kontroll over din data, og det er en kontinuerlig jobb som man må jobbe med hele tiden. Ha retningslinjer for bruk av AI, og ikke minst test ut løsninger for å få erfaring med det. Tusen takk for meg.